Når, jeg lager oppskrifter, så det jo variasjoner over samme tema på mange måter. For jeg vil at mine oppskrifter skal være enkle. Det skal være noe som alle kan gjøre. Noe som alle kan mestre. Og det noe med at hvis du har strikket et skjerf på barneskolen, som er rettmaske frem og tilbake, så kan du begynne å strikke disse grenserne. Og så må du kanskje hjelpe en bestemor eller et eller annet til å strikke en rammaske. Når du kan de to tingene, så kan du strikke alle mine oppskrifter. Jeg har strikket hele min liv, men jeg har aldri skjønt oppskrifter. Fordi det var ofte sånn, og er kanskje fungerende ofte sånn at de lyder noen sånne forkortelser. Hvis du ikke på en måte skjønner de forkortelser, eller har fått noen til å forklare, så klarer du ikke å lese en oppskrift. Det blir for mye rare greier. Så når jeg laget oppskriften på skapelgenseren, så var det med, altså ord for ord, akkurat hva jeg hadde gjort. Det er klart at oppskriften blir kjempelange. Så nå er det jo i den nye boka altså, at oppskriften er lange, fordi det skal være mulig å lese seg gjennom hele, og forstå, uten noen forkortelser. Og det er jo selvfølgelig kjempeleier meg, for jeg lager så mye lange oppskrifter, men det er forståelig.